Misjonens lokale nyheter. Vi starter denne ukens lokale nyheter hos VG av, ja, jeg skulle til å si alle steder, men det skjønner jeg ikke hvorfor jeg skulle til å si, for de leverer jo ofte lokale nyheter. Ja. Men nyheten, Bob Marleys barnebarn klar for NFL. Det er interessant, ja, synes jeg. Jeg gidder ikke lese nyheten. Nei, vi vet jo hva dette går ut på nå. Ja, altså, bestefaren hans er en kjent sanger, altså. Mm. Derfor så er det rart at han da skal spille i NFL. Ja da. Ja, likte den. Det er ikke så rart, og dette er interessant. Ja, dette er interessant, det var i sporten også. Men vi må komme oss tilbake til ekte lokale nyheter. Mm-hmm. Og hvor er det bedre å gå enn til Salangen? Ingen steder, hjertelig velkommen Salangen. Ikke sant? Som selvfølgelig kan melde, siste nytt fra sentrum, Air Jordan på frifot. Oi, selveste Air Jordan. Selveste Air Magic, ikke Magic. Vi får sjekke. Hva er det bildet av? Magic Johnson. Magic Johnson, ja. Hva er det bildet av? Det er bildet av en sko. En Nike-sko. Ja. Nede i sentrum er det hengt opp en høyre basketsko på en brøytestikke. Salangen Nyheter har vært på stedet, men det er ingen spor etter hverken eier eller matchende venstresko. Ved 13-tiden i går onsdag, da vår journalist i felt ute på formiddagspromenade, hvor han kom over en basketsko som var tredd ned over en brøytestikke. Det var vel ikke bare en promenade, det var vel for å komme seg ut og se hva skjer. Ja, han var vel ute og frøyte. Og som han sa, over en brøytestikke i downtown Sjøvegan. Det er uklart hvem som har satt skoen der, eller hva skoen representerer, rent bortsett fra at det er en av tidenes beste NBA-spillere, Michael Jordan. Skoen som for øvrig virker til å være moderat brukt og er en høyre sko i ukjent størrelse. Det er jo ikke ukjent hvis du går bort og gidder å undersøke det du har sett. Nei. På det tallet som står under. Ja, det er ikke noe oppfølgersak på den at den er løst. Det spekuleres i om skoen er satt opp der i protest, i og med at ei heller i år vil Sjøvegan få VG-lista topp 20 på besøk. Det spekuleres de. Er topp? Fra journalistens side, tror jeg de har et fint skråblikk. Ja, det er fint. Vi skal til Glåmdalen, som melder om helt ville dager med Trygve og Sputnik. Og det er da helt ville dager. Det heter helt ville dager, et arrangement over 3 dager, tror jeg faktisk, i Gjesåsen. Helt ville dager. Da skal det være ganske vilt, hvis det er helt ville dager. Ikke spinnville? Hæ? Ikke Nei, det er ikke spinnville, men det er helt ville. Helt ville. Og de blir villere enn fjorårets kjempesuksess. 4 hele dager er fullstappet med innslag for barn, unge og voksne. Trygve Slagsvold Vedum og Sputnik er blant dem som skal gjøre dagen enda villere. Slagsvold Vedum? Er det Trygve? Ja. Du, jeg burde ikke stått villig i anførselstegn her, kanskje. Her burde det vært så mye anførselstegn. Er det ikke en artist engang? En jo, politiker? Det kommer noen artister også. Jo, men... Men de ville dagene, eller de helt ville dagene, starter onsdag med, hold deg fast, næringslivsseminar. Med Jon Emil Lunde fra Eidsiva, Leif Rune Skymoen fra Curida, Lars Christian Lindberg fra Rema 1000. Oi, oi, oi! Ja. Og ja, det blir foredrag da. Det er vilt. Etter det så er det politisk debatt. Gøy. Med Trygve Slagsvold Vedum da, og en del andre folk. Jo, Bård Hoksrud kommer, da blir det vilt altså. Det er, lurer på hva han kommer trillende inn på denne gangen. Ja, vel en hoppestokk. Ja, det er ganske vilt, men det aller villeste er vel Eldar Vågan som skal spille, og det skal også Rune Rudberg Band og Arvingerne. Så det blir villere og villere utover. Det skal ikke så mye til hvis du starter med næringslivsseminar. Det er vilt. Ja. Vi skal til Tromsø, som har en todelt sak. Ja. Først så har de følgende lokalnyhet. Bil mistet hjul på Tromsøbrua, skapte trafikkaos. Mm-hmm. Dette er ganske irriterende, selvfølgelig. Det er Tromsø politidistrikt som kan melde at en bil har mistet et hjul. Trafikken gikk lenge svært sakte over brua, men bilbergingen har vært på sted og fjernet bilen. Ja. Så rundt klokka så begynte alt sammen å gå normalt igjen. Ja. Så er det nemlig det at det er en som har kommentert denne saken. Ja. Og da tror jeg vi kan si at dette er... Hva heter den? Frode Henriksen. Haugs, ja, tror det er det. Ja. Som kan melde om følgende. Jeg vil si, godt gjort å få dratt inn alle disse tingene inn i at det er en bil som altså har mistet hjul. Hadde det ikke vært for at Kristin Røymo og de andre blodkommunistene i rådhuset hadde tvunget
alle til å skifte fra pigdekk for å spare det såkalte miljø. Og der er det i anførselstegn såkalte miljø. Så hadde ikke denne bilisten her glemt å etterstramme sommerdekkene og ville ikke ha mistet hjulet. Sånn går det når maoistene får styre. Ja, det er deilig. Det er så deilig at regjeringen må gå på grunn av det hjulet. Han mener altså at hvis det ikke hadde vært for vinterdekk, så hadde du aldri behøvd å skifte dekk. Han vil ha pigdekk hele året, han. Ja. Ja, så da hadde det vært, da slipper du å skifte. Ja, etterstramning, det er maoistenes feil. Ja, det er, jeg skjønner den så godt, altså. Det var det med rakk i dag. Det var de lokale nyhetene.